det mulig å ha sex i fengsel med, ja, med folk som er utenfor? Ja, ja, sånn du kan få... Nei! Jo. Kødder du? Det er en format der nå, jeg. What the fuck? Du får et rom? Ja, du får et rom som er et liksom besøksrom. Så hvis du har en dame eller flere damer som kommer innom, så... Bare gi gass det. Men det litt nasty, for det en sånn skinnsofa, så tenker du på alle de, det masse sånn narker og sånn, så sikkert kanskje jeg får besøk hvis ikke de er damene de som ruller. Så det blir alltid fort en kjapp dogging smitt på gulvet. Det er ikke noe sånn, nei, nei, det er en skinnsofa, bare,